Ungt entreprenørskap samlet Norges 19 beste studentbedrifter til NM hos NHO i Næringslivets hus. Vi tok en runde for å høre hva studentbedriftene kunne tilby. Vi heter First On Site, og vi har laget en refleksvest med førstehjelpsanvisninger trykket på. Så folk som er først på et skadested ikke skal være i tvil om hva de skal gjøre og i hvilken rekkefølge de skal utføre oppgavene. Vi tilbyr en drillholder, eller et verktøy da, for håndverkere, som skal gjøre hverdagen deres lettere. Vi er håndverkere selv, og da skal vi hjelpe de i hverdagen sin, som er ganske hektisk og stressende. Vi tilbyr selvrealisering for kvinner gjennom tre forskjellige konsepter. Vi har passion, drive og attitude. Gjennom drive så er det fokus på karriereseminarer og push deg selv i det profesjonelle liv. Gjennom Gaia Attitude så er det fokus på hardcore bootcamp-trening, bli en badass innenfor å pushe dine egne grenser innenfor det fysiske og mentale. Og så har vi Gaia Passion, som er mer det kvinnelige og fokuserer på å bruke de kvinnelige egenskapene, og det gjør vi gjennom burlesque-dans. Vi lager et hjelpemiddel for på- og avtaking av kompresjonsstrømpe. Og det er vår primær målgruppe er da folk som mottar hjemmehjelpstjeneste, for det er mange som får hjelp to ganger daglig kun for å ta på og av disse strømpene. Og det er veldig belastende for pleiere som skal ta på mange strømper hver dag. Så derfor så hjelper vi de gamle og reduserer belastningsskader for helsevesenet da. Vi tilbyr unike design, hvor vi bruker barnetegninger som utgangspunkt. Kan du skrive ved å vise produktet? Så da kan du få et helt eget og personlig produkt med ditt barns tegning som utgangspunkt i designet. Vi lager et håndtak til tau som skal gjøre enklere å dra i tau. Og generelt om det er på hytta, eller om det er i båten, eller om du er på jakt, så skal det her gjøre enklere. Du kan feste det direkte på tauet, sånn, med å dra. Du kan også feste det i en løkke, med å jobbe her. Da har du enda bedre kraft. Så kan du trekke hele veien her. Eller, den siste muligheten er da, hvis du kan koble på et eksternt håndtak, så har du enda mer kraft å dra i. Vi skal tilby en personlig lommetyverialarm. Det vil være et kort og et armbånd som begge er utstyrt med alarm, som vil varsle når elementene kommer lenger enn 2 meter fra hverandre. Og da vil typen forhåpentligvis kaste fra seg det han har stjålet, og politiet vil komme. Medlink driver med 3 ting. Karrierekurs, arbeidsgiverpresentasjoner og Medlink-dagen. Medlink-dagen er Norges eneste karrieredag kun for helsepersonell. Ditt inviteres alle de 10.000 helsefagstudentene i Oslo-området og de mest relevante arbeidsgiverne. Så blir det en møteplass for helsefagstudenter og arbeidsgivere i Oslo-området. Jeg er utvikler og skal selge listverk i plastlister. Ja, det er et modulbasert listverk i plastikk som består av braketter og listverk. Så kan man se litt på prototypen her. Og så er det braketten. Så jeg skal gjøre det enklere for forbrukeren å liste selv, da. Og effektivisere prosessen. Jeg er med Lyng Pale Ale. Vi produserer øl på Røsslyng. Vi bruker på gamle tradisjoner. Det er et øl med middelsødme. Knallgod røsslingsmak. Vår bedrift, Meshcrafts SB, tilbyr en betalingsløsning for kjøp og salg av ladestrøm for ladestasjoner. Så ved hjelp av denne her enheten, som er den første versjonen av prototypen vår, kan man installere det på sted hvor det gis ut strøm, enten det er til elbiler eller til skip eller lignende, og da kan man styre da hvem som får strøm, hvor mye strøm du får og til hvilken pris og så videre. Så en som har masse strømuttak som man selger strøm fra, han kan selge strøm herfra, og brukerne kan koble seg inn der og registrere seg ved hjelp av mobilen. Chillit tilbyr en engangskjøler for brus- og ølbokser som ikke trenger noen forberedelser og ikke bruker strøm eller batterier. Kan du utdype det noe mer? Det er en kjemisk sammensetning av urea, vann og nedbrytbar plast, som når de reagerer med hverandre, så gir det en overflatetemperatur på 7 grader, som holder i ca. 30 minutter. Da. Så da kan man kjøle ned 2033 enheter med drikke. Det vi vil hjelpe til å løse, det er at eldre kan bo lenger hjemme med vårt produkt. Det vil gjøre at det er tryggere å bo hjemme,
og at de får en økt verdighet med måten at det er en ny type trygghetsalarm som du kan ha på klokka i stedet for rundt halsen. Vi tilbyr da en helhetlig opplevelse, en sosial opplevelse, der du får kvalitetsfilm med eksklusiv mat og drikke, samt en filmvitenskapelig innledning av en filmviter.